Vi må stå med logoen da. Her er logoen. Her er logoen. Hva er opphavet til navnet? Det er et fly. Vi er jo veldig begeistret for fly, og så er vi veldig begeistret for ting som satses urealistisk mye på, og som på en måte man tar seg vann over hodet, og så styrter det gå til helvete sånn 30 år senere. Men det blir en legacy. Men det blir en god historie ut av. Ylvis-brødrenes suksess med låta The Fox kommer nok ikke til å krasjlande med det første. Videoen er sett over 212 millioner ganger, og brødrene har framført låta i en rekke sammenhenger. Tirsdag er siste sending for talkshowet, og Bård og Vegard får nå muligheten til å jobbe videre med verdenshitten. Det er jo sånn at tiden går jo fort, liksom. Og den er jo allerede 2 måneder gammel, kanskje mer. Sånn at det kommer jo fort opp nye låter der ute i verden. Så vi må jo hele tiden bare huske på at det er jo ikke det viktigste i verden som har skjedd oss. Det har bare vært veldig gøy. Og så har det på en måte kommet en sånn bølge så vi kan surfe litt på. Kanskje bruke den til å møte noen folk som til å snakke om andre ting og nye ting, hvis vi vil det eller sånt. Så forhåpentligvis så kan vi jo gjøre litt sånt noe fremover. Det er jo ikke noe, det er jo opplagt at man har en annen standing i USA nå enn vi hadde før. Så vi må liksom sette oss ned og finne ut hvordan vi skal bruke det, hva vi vil. Hvem er alle disse som jobber for deg her? Aner ikke. Jeg har bare ansatt helt tilfeldige mennesker som vi har truffet på gaten. Ja. Så tenk så mange trengs det for å lage et så dustete talkshow som det vi holder på med. Dette er jo de andre dyrene i denne videoen da. De som ikke har fått så mye blest. De som liksom det sitter noen deprimerte hunder hjemme som føler at de også kanskje burde få lov til å reise rundt. Den forsken her for eksempel. Selen driver og jobber med en serie som handler om at han er pissed fordi han ikke fikk mer oppmerksomhet i den videoen. Ja, det går an å skjønne. Men også det at han på en måte ikke, han ble ikke fortalt det at han kom til å få så mye eksponering. Selen skulle bare gjøre en liten statistjobb, og så ble det mye greier. Så det er klart. Det ligger et søksmål der. Vi reiser rett etter, vi har en dag fri, og så reiser vi til Asia. Vi har jo signert en platekontrakt, så det er jo veldig mange som gjør mye for at vi skal på en måte selge plater, ikke sant? Promotere det. Og da inkluderer jo å være med i sånne show, og det der asiatiske showet er jo helt sånn sinnssykt svært. Og for oss er jo det bare kult, uansett om det selger plater eller ikke, så er det bare utrolig eksotisk å være med på å fly til Hongkong og spille for. Jeg tror det er liksom bortimot 500 milliarder mennesker som kommer til å se på det programmet. Og hvordan er dere på å tegne, gutter? Flinke? Jævla god. Så god at du fikk Stavanger-dialekt? Jævla god. Jeg er jævlig dårlig. Det var Haugesund. Så dårlig at du fikk Haugesund. Årets aller siste sending med I kveld med Ylvis er på samme måte som i fjor viet UNICEF. Målet er å verve så mange faddere som mulig. Jobben vår er jo så meningsløs. Altså, vi gjør jo bare piss. Og det å liksom kunne gjøre noe som faktisk har litt impact. I fjor så merket jeg at jeg ble veldig sånn revet med underveis i sendingen at søren heller, nå skaffer vi liksom flere tusen fadder. Og det er liksom mange barn som får det bedre i verden på grunn av dette. Vegard og Bård har vokst opp i Afrika og har selv kjent fattigdom og krig nært på kroppen. Vi merket jo ikke noe til selve krigshandlingen. Bortsett fra skytingen. Bortsett fra selve skytingen. Nei, men men den skytingen Det var ikke noe dramatikk for oss. Det var aldri noe dramatisk for oss. Det var sånn på julaften så hadde jo ikke fyrverkeri, så de brukte maskingevær til å skyte. Så vi fant jo kuler i taket og sånne ting i huset vårt og sånt. Men det var aldri noe sånn skummelt. Vi hadde litt strenge regler for at vi ikke kunne gå utenfor hus og sånne ting. Og det var en sånn camp med 6 norske hus. Og innenfor der var vi jo veldig mye. Så det er klart, vi to hang jo veldig mye sammen da. Hadde vi vokst opp i Norge, så hadde vi nok blitt mer splittet. Så det har jo gjort sånn sett at vi har blitt veldig sammensveiset, tror jeg. Og vi hadde også foreldre som på en måte sørget for at det var ting å gjøre innenfor disse murene. At det sto noen instrumenter der, og at det var litt sånn. Så selvfølgelig, det har jo hatt en eller annen påvirkning. Og det har også sikkert vært med å forme oss i forhold til sånn
Og så er det en afrikansk måte å forholde seg til dans og musikk på, som er jo noe mer løsluppet enn norsk. Leikering. En leikering, selv om vi har danset leikering også. I fjor lovte Vegard bort baksiden av leggen sin om de klarte å verve mer enn 2500 faddere. Hvis vi kom over så mye, jeg tror det var 2500 fadder, hvis vi kom over det i løpet av sendingen, så skulle jeg tatovere noe på leggen min, som for så vidt var helt greit, men greia var at han og Magnus fikk da lov å velge hvilket motiv jeg skulle ha. Så jeg har da logoen til Senkveld med Thomas og Harald på leggen min. Det som er gøy er jo at du gjør en sånn sending, og så glemmer man det. Og så blir det plutselig liksom, skal man på tur til Syden. Og så er jo han der fremdeles. Men jeg angrer litt på at vi valgte Senkveld-logo. Du burde jo egentlig hatt en sånn tramp stamp, en sånn sommerfugl her. Eller... Egentlig burde jeg liksom skrytt hemningsløst av noe jeg har laget selv. Ja. Det burde ha stått liksom sånn... What's the meaning of Stonehenge i pannen? Ikke i pannen, det går ikke. Også i år er det lagt inn en liten overraskelse, men denne gangen er det Kalle som får unngjelde. Kalle har meldt seg på banen, eller vi tvang vel han på banen også. Han har sagt at hvis vi får 1000 faddere før sendingen begynner... Han har ikke sagt det, vi har sagt det. Vi har sagt det. Så skal han klippe bolleklipp, eller potteklipp. Så helt kort her, og så rundt ørene. Og han hadde det en liten periode i livet, og da så han skikkelig dum ut. I kveld smeller det altså, og husk det at hvis du sender barn til 02015, så kan du bli fadder. Og viktigere enn alt. Hvis du gjør det før tirsdag, så får vi altså se... Nei, det går ikke siden at skal sendes tirsdag. Faen. Sånn er det. 2, 3, 4. I kveld. 4.